Trysil. Slapp av, ta det helt chill. Damene her har vært ute nok før. Stålet nok om deg, hvor gammel ikke. Det var back in the days, da tida var lett. 2020, alle folk er fucked. Fuck it. La oss bare drikke det vekk. Yeah, drikke det vekk. Bli full og frekk. T-shirt på rappen og hopp i en hekk. Gå på en krekk, tar en sjekk. Last minute bitch, bare lev litt skrekk. Damene er alt for deg. Trenger ikke late som du vet det. Du vet at Trysil, disse damene, de kan ikke stå still. De kan ikke stå.